Linnea! Bytte han på beina, så du har høyre bein I le! Sånn ja! Der ja! Og så setter du deg på løygangen! Sett deg på løygangen! Lenger frem! Og så må du se fremover! Så kan du lene deg, pass på at du fleksibel med beina, så du kan flytte på deg når bølgene kommer. Så når det kommer en bølge, og du skal på den, så må du skjære litt, og så drar du seilet, samtidig som du drar båten litt over deg. Og så faller av. Sitter du på løygangen nå? Du må lene deg litt mer på den. Beina skal så vidt være borte I bakken. Du skal være mer på rumpa eller på sidene sånn enn på beina. Du skal være ganske... Pass på hvor det blåser fra! Pass på hvor det blåser fra! Se på vindbakeren din! Kanskje du må seile litt lenger ut? Leila, bytte føtter. Venstre, bak, høyre, fram. Du kan sette høyrebeinet foran løygangen. Ned I det hullet du kan se der. Foran selvlensertauene og innenfor trimmetauene. Ja, så kan du, så må du være mer fleksibel med beina. Nå skal du kunne sitte sånn her, og så kan du lene deg til le, eller til lo, og så skal du styre båten etter det. Du skal kunne styre alle krengninger I båten her, og hvor langt frem du Så nå kan du, hvis du vil, stelle deg på høyre bein, og gå helt frem, ikke sant? Ja, da klarer du å få kjempelagt frem I båten, mens andre ganger, Så vil du tilbake. Det veldig viktig at du kan flytte deg rundt omkring I båten. Så nå trenger du ikke flytte på beina noe mer. Prøv da. Nei, da bare tar du opp foten. Du klarer vel det? Da må du øve på det da. Ja. Hva da, lenser du? Du seiler ikke helt platt, gjør du? Seil platt da. Så må du styre båten, så du kan komme på bølgene. Hva? Seiler du slør? Ja. Hva klokka? Hva klokka? Ok. Det fordi du ikke har stram nok pumpestrikk.
Det er ikke noe vits å stramme den. Det hjelper ingenting uansett. Fordi den er så dårlig. Nei, fordi pumpestrikken er så dårlig. Ja, så må du lene, ha båten her mot le. Du må ha lekreng når du pumper. Og så må du luffe opp. Lekreng, opp! Nei! Alt for lite lekreng, alt for lavt. Gibbe! Du må seile lenger ut. Har du strammet kikken, eller? Slakke kikken. Sånn, ja. Du skal ikke ta i så mye. Det er hvordan du bruker kroppen som er viktig. Hva gjorde du med roret nå? Du tok roret fra deg, du skulle hatt det til deg. Du må holde lenger enn på rokurpleien. Du skal ikke ha, det skal bare være helt løs. Ikke inn i kroppen, vekk. Ja. Nå kan du gjøre hva du vil. Du kan holde litt lenger opp da, når du sitter sånn. Hold det lenger opp på rorkurplengeren. Du må stramme kikken litt, Rann. Du må feste den. Du må sette den på den løse. Der, ja. Kontakt med båten! Der skal du holde igjen! Holde! Du bare la båten skli! Du må trykke imot med beina og hele kroppen! Nei, ikke med armen! Med beina! Når båten din går nå, så vingler den! Du skal jobbe imot vinglingen, så den er kontrollert. Nå vingler den frem og tilbake. Den skal gå nesten helt platt, eller bare gå kontrollert. Da må du flytte vekta på beina. Opp på beina. Du skal fortsatt sitte. Du skal ha trykk på beina. Nesten.